Sporsøk. Ja. Dyktig. Dette sporet er 3 kvarter. Altså 45 minutter gammelt. Bra, Kato. Dine spor, ja. Snart lære inn spormarkering. Du er veldig flink. Dyktig. Dette er hans første spor med noe alder. Se, han er litt unøyaktig nå, men veldig bra. Dyktig. Nydelig, Kato. Nå går sporet ut på grusen her. Og han var altså så bra. Dyktig gutt, Kato. Flink gutt. Dyktig. Her har vi svinget rundt denne her hjørnet her. Så her har vi en vinkel. Dyktig, fantastisk. Nå er du tatt deg inn igjen. Fantastisk. Veldig bra. Nydelig, rolig sporing. Du er flink. Du er dyktig, Kato. Nå er du inn på spor igjen. Og så er vi litt på villspor. Nå nærmer du deg. Nå er vi litt på siden. Der. Osøk. Der, ja. Nydelig. Fantastisk. Nydelig, Kato.